Hei, i dag skal jeg vise hvor en får lagt inn terminkarakter i skolearena. Hvis en går på It's Learning, nå er jeg innlogget der som vanlig, går en på skolearena og registrerer karakterer. Og her må kontoret på skolen ha åpnet muligheten for å registrere karakter. Og her har jeg da i fagene, nå skal jeg legge en karakterer inn i et fag. Og da viser det også hva de hadde i forrige termin, eller første termin, så kan jeg leie her, men altså nå er det standpunkt som skal leies inn. Så kan jeg vise et par stykker, og så kan jeg videre. Så da har jeg oversikt over hva jeg skal leie inn på forhånd, sånn at jeg kan leie det direkte inn. Jeg trykker på piler, så kommer det opp en bokse her, som jeg kan hen bla ifra. Og så trykker jeg alltid på tale. Da er jeg sikker på at det er ting fungerer, så det skal. Så når en er ferdig med å vurdere her, så trykker en på Send. Og da, hvis jeg går inn igjen, så vil jeg se at de ligger der de registrerer karakterer på den gruppen, så ligger de her.